Da er opptaket startet, sånn at alle er klar over det. Skal vi slippe inn folk her, og så kan vi samtidig ønske velkommen til det her webinaret. Det er jo nummer 4 i rekka. Statsforvalteren i Nordland har jo nå arrangert 3 webinarer om samisk fjernundervisning og bakgrunnen som vi har nevnt tidligere for at vi arrangerer de her webinarene. Det er jo fordi at vi har et koordineringsansvar for lulesamisk og sørsamisk fjernundervisning i Norge. Og som alle vet, så var det sånn at i 2015 så vedtok Kunnskapsdepartementet et eget rammeverk for samisk fjernundervisning, der det endelig ble nedfelt en del konkrete kvalifikasjonskrav, eller kan man si, kompetansekrav for alle som skal undervise i, som fjernundervisning i samisk. Og i tillegg så var det en del krav til mottakerskolene, og krav til å sikre et skole-hjem-samarbeid som forskriften til opplæringsloven slår fast. Så det som vi har hatt fokus på de årene her, det er da kompetanseheving for fjernundervisningslærere, for å sikre da kravene i rammeverket. Vi har jobbet en del opp mot skolene for å sikre at, altså til mottakerskolene, at de har en struktur både når det gjelder egnet undervisningslokale og det er skole-hjem-samarbeidet, for å sikre forsvarlig opplæring på det her området, altså at det fungerer på begge siden. Vi føler vi har kommet ganske langt med det her. Det har vært gjort en veldig god innsats fra fjernundervisningslærerne i det kompetansehevingsrekket som vi har arrangert. De har jo nå vært digital fordi at det ikke har vært mulig å gjøre det på annen måte. Men for fjernundervisningslærere så skal det være ganske uproblematisk. Så det var en veldig kort innledning. Jeg vil ønske alle velkommen til dette webinaret, og en del av dere kommer til å se det i opptak som ikke har anledning til å være her akkurat nå. A special welcome to our speaker from USA who joined us. It's very early in the morning for you, Catherine, over there in North Carolina. We will hear from you later today. Den første innlederen i dag, det er jo Maja-Kristine Jåma, som er politisk rådgiver i Sametinget. Men hun er med på her i dag som fagperson. Hun har undervist på alle nivåer i skolen i sørsamisk. Hun er også samtidig en av de yngre lærerne som, jeg holdt på å si, som fortsatt husker godt hvordan det var å være elev selv, og det tror jeg er noen erfaringer som er veldig bra når man skal undervise, og ikke minst for de yngre elevene. Så nå skal du, Maja-Kristine, snakke om dine erfaringer. Vær så god. Jo, Geit og Kevin i Buri Pige Gaikstones. Takk for det, og god dag alle ihop. Jeg heter da Maja-Kristine Jåma, og jeg skal da dele litt erfaringer jeg har med fjernundervisning til dere. Jeg må jo si at jeg ble litt overrasket over å bli spurt, men jeg synes jo det er artig å bli spurt. Og se igjennom noen av mine gamle kollegaer, og ja, noen av mine gamle fjernundervisningslærere også da, faktisk. Så det er jo litt artig. Men dette skoleåret her har jeg ikke arbeidet som lærer da. Men jeg har tidligere undervist på, i alle aldersgrupper og i alle nivå. Og jeg er da utdannet grunnskolelærer med sørsamisk da som hovedfag. Og jeg vil jo først og fremst berøm alle dere som driver på med fjernundervisning og som er fjernundervisningslærere. Dere er utrolig, og dere har bidratt ja, på mange gode måter. Både til språkmiljøet, men også til ikke minst våre elever som sitter rundt omkring i ja, hele Sápmi. Og jeg selv var jo så å si fjernundervisningselev i hele mitt opplæringsløp. Kjem fra Fosen og har gått på en liten skole i gamle Verran kommune. Så jeg har jo fått, ja, vært egentlig fjernundervisningselev hele opplæringen. Og i ettertid har fått arbeid som lærer da, i fjernundervisning.
Og jeg synes jo, ja, fjernundervisningslærere er jo veldig, jeg må berømme dere for at dere er så åpen og villig til å prøve nye ting, utfordre dere selv gjennom skjermen, bruke nye programmer gjennom ja, teknologi da, og liksom har omfavnet det her med digitalisering. For det er jo uendelige muligheter ved digitalisering. Og det har jo kommet for å bli, og jeg vil jo tro at fjernundervisning vil, at det blir mer, vil bli mer av fjernundervisning over i fremtiden, også i andre fag da. Og synes jo fjernundervisningslærere er dyktige på det med det digitale, og det er jo noe som vi særlig så nå da, i fjor, for cirka et år siden, når landet ble stengt ned, og alle skolene måtte begynne med fjernundervisning. Så der hadde jo vi da, og dere fjernundervisningslærere, en absolutt fordel med å begynne med det, eller fortsette egentlig med det da, og bruke de kunnskapene og erfaringene man har opparbeidet seg. Så det husker jeg godt da, at fra det ble stengt ned, så vi som drev med fjernundervisning var ikke like stresset, kanskje da, som de andre lærerne til å begynne med dette med digital undervisning. Så det så vi virkelig en fordel. Og så er det jo mye som man kan ta i bruk. Man kan jo finne mye lurt ved å ta og søke litt på nettet. Så det vil også berømme dere lærere, fjernundervisningslærere, som bruker mye tid og synes det er spennende å søke etter de beste oppleggene eller mulighetene gjennom det digitale. Og så synes jeg dere er gode på tilrettelegging. Veldig god på det, og på variasjon i selve undervisningen. Så det er noe dere må fortsette med, da, mener jeg. Og så er det jo her med fjernundervisning, da, at man kanskje ikke har den samme friheten til å endre opplegg underveis, eller endre opplegg rett før du starter timen. Og det krever jo god planlegging og god forberedelse. Og man har på en måte noen S i ærmet da, på lur hele tiden. Fordi, sånn som jeg har i hvert fall erfart, at det kan være lurt med hyppige skifter da, gjennom skjermen. At man har mye variasjoner, sånn at man liksom bevarer oppmerksomheten fra eleven da, og konsentrasjon. Og ha her skift igjen. Så det er dere gode på. Og så vil jeg jo berømme særlig da fjernundervisningselever, nei, lærere som holder på med det digitale. At selv om det er tekniske problemer, så er dere rolig, eller man klarer å bevare roa selv om det blir noen problemer. Dere er nå kanskje litt vant med det. Og selv i dag så hadde jeg et, selv om ikke jeg lærer nå, da, så hadde jeg mest av internetten plutselig på arbeidsplassen. Og da var det rett før jeg skulle holde et innlegg da, uten vet det. Men da var det bare å beholde roa, kobler til delt internett fra mobilen. Og så, jeg tror man blir litt sånn, ved at man holder på med det tekniske og har undervisning gjennom det digitale, så finner man på en måte, man finner plan B-løsninger, hvis ikke det funker som det skal. Man finner plan C og noen ganger plan D, og så man blir litt mer åpen for det. Og så, ja, man blir litt, ja, kanskje litt flink på det da. Og at man klarer å prøve i hvert fall å gjennomføre undervisningen på en god måte likevel. For hvorfor holder vi på med dette her da?
Og hvorfor prøver vi å tilrettelegge på en god måte og ha god forberedelse sånn? Det er jo for at det skal bli en best mulig undervisningssituasjon for eleven. Altså det, vi gjør jo her for å se og gjøre det som er elevens beste. Prøve å finne da, måter til det. Og noe er jo også det å prøve å ha og lage fjernundervisninger så lik som mulig som en vanlig undervisning. Og det gjør man jo gjennom forberedelsene og i selve undervisningssituasjonen. Og det handler jo om å se eleven og liksom å prøve å skape en god opplevelse som mulig og en god undervisning. Og det, ja, det tror jeg da, at man prøver å etterstrebe så mye som mulig. Og så, i hvert fall i sørlige områder der jeg har undervist mest, så har vi ofte en elev i klassen. Så, eller at man har fjernundervisning, da, at det er en elev. Og det er jo egentlig et privilegium i seg selv, at man har muligheten til å bli godt kjent med eleven og skape en god relasjon, og på den måten klare å tilrettelegge på best mulig måte. Så det er bra. Og så hvis jeg fortsetter litt med dette her nå, og det å se eleven, at man i en samme som det på stedet i undervisningen, så må man jo prøve, det handler jo litt om å se elevene gjennom fjernundervisning. Og det trenger ikke være like enkelt da. Så, og det å se elevene, i hvert fall så eleven opplever at du ser på dem, det er jo å se imot kamera. Og ha den kontakten så det oppleves som en kontakt for den som sitter på andre siden. Hvis jeg plutselig begynner å snakke og se denne veien, så kan den kontakten bli litt annerledes. Kanskje dere blir veldig nysgjerrig på hva det er til å se på utsiden her. Og man mister litt fokus og mister litt konsentrasjon, kanskje, for dere blir veldig opptatt av hva i hele verden er det hun holder på med å se på. Og sånn er det jo i klasserommet også. Hvis læreren begynner å se ut, da blir jo elevene også veldig interessert i hva som er ut. Så det er liksom her å prøve å holde kontakten igjennom skjermen. Det kan virke litt unaturlig, men det er jo for elevene man gjør dette sånn at de skal oppleve det som naturlig, og at de får en god opplevelse ut av undervisningssituasjonen. Så er det jo litt med å snakke om her med kontakt nå, da er det litt mer hvordan du oppleves på skjermen. At man har god lys, at man har en uforstyrrende bakgrunn, og at man har liksom god høyde da i forhold til kamera. Og jeg tror også dere har vært litt forstyrret hvis jeg plutselig har begynt å surre veldig mye på stolen her nå. Eller begynt å gjort veldig mye sånn ting som virker forstyrrende. Så det er ja, bare sånne ting man kan tenke litt på da. Så hvis jeg skal gi litt et tips da egentlig som jeg vil gi til alle dere som driver på med fjernundervisning. Det er det å besøke skolen tidlig når dere starter med undervisning. Besøk skolen tidlig for å treffe eleven, hvis ikke kanskje første gang dere treffer den. Bli kjent med skolen, og bli kjent med eleven ikke minst, ja. Og det kan jo gi en mulighet for dere å avdekke mangler. For eksempel om eleven har fått et kott, i stedet for å sitte på et rom, for eksempel. At man klarer å avdekke det tidlig i skoleåret. Og sørge for at eleven har det utstyret en trenger, og at det er et trivelig rom, at teknologien
er på plass og sånn, og det digitale. Og det kan jo hjelpe å skape et godt samarbeid da, med heimskolen. Og så må jeg jo dele et minne jeg har ifra også, når jeg selv gikk på barneskolen og hadde fjernundervisning, og så kom læreren på besøk hjem til skolen til våres. Det var veldig spesielt, og det var veldig artig, og jeg husker det godt. Og så kommer jeg på alle de andre medelevene mine, bare, å, har du en egen samisk lærer som er bare din? Og det var, ja, de medelevene rundt og fikk en litt annen syn da. Og det husker jeg på ifra når jeg besøkte en skole også, når jeg var fjernundervisningslærer selv. Og fikk møte klassen til den eleven var i, og snakket litt med klassen. Og da syntes han det var så spennende når jeg snakket samisk til hele klassen. Og de skjønte ikke hva jeg sa, men den eleven som jeg hadde undervisning til, den skjønte jo det. Hva jeg sa da, og syntes at det var veldig stas at man var på besøk da, på skolen og med klassen. Så det må man tenke litt over, og tenke på at dere er veldig spesielle for disse elevene, og dere blir husket på. Det tror jeg på en god måte. Dere er viktige i deres liv, og for gjennom den samiske undervisningen, så kan det hende at det er det, på en måte det eneste møtet de har med det samiske i løpet av den dagen eller i løpet av den skoleveka. Så det er, ja, man blir på en måte spesiell i deres liv. Og ja, nå tror jeg jeg snakket meg litt fort, jeg har vært litt ivrig. Men liksom, det målet i seg selv er jo å prøve å skape en fjernundervisningssituasjon som er like god sånn som det har vært ved stedundervisning. Og jeg håper jo da at det blir på en måte en helhet med undervisning. Og at man kan få til et godt samarbeid med heimskoler og med språkbadopplegg og med besøk ved skolene. Og kanskje også samarbeid på tvers av alle fag. Det er jo noe som vi kan etterstrebe litt da. Så jeg tror jeg suller meg litt fort i egne tanker, men hvis det er noen spørsmål eller noe, eller om dere har noen kommentarer, kanskje Kevin også har noe å spørre om. Ja, jeg vil i hvert fall si tusen takk til deg, Maja og Kristine. Det er utrolig interessant å høre den erfaringen du har både som fjernundervisningselev og som fjernundervisningslærer på veldig mange nivåer. Er det folk her som har spørsmål umiddelbart, så er det bare å stille dem. Markus, du følger kanskje med chatten. Ja, det er ikke noe der ennå. Ok. Nei, da kan vi kan se etter hvert. Jeg vet ikke om du har mulighet til å bli med videre i dag, Maja og Kristine. Du skal kanskje i nye møter etter hvert. Jeg tror jeg blir hoppet litt hit og ja. Vi får se. Hvis det kommer spørsmål senere til, så skal vi formidle det videre. Så tusen takk. Veldig bra. Jeg minner før vi går videre om at dem som ikke snakker er nødt til å mute mikrofonene sine, sånn at det ikke blir forstyrrelser når det presenteres. Da skal vi gå over til neste innledere, det er Sverre Leivdal og Camilla Wien fra Globalskolen. En del av dere har jo hørt Globalskolen i andre sammenhenger, og den driver med komplementær norskopplæring for elever som er bosatt i utlandet. Og dere har jo etter hvert elever i veldig mange land, så jeg tror kanskje bare vi setter over til dere, så kan dere si kort innledningsvis for dem som ikke kjenner til dere, hva dere driver med, og så bare fortsette med foredraget deres. Vær så god. Mange takk, Kevin, og tusen takk for invitasjonen til å snakke litt om Globalskolen og vår undervisning. Nå sitter jeg på litt hjemmekontor og har litt dårlig lys her, så jeg ser kanskje litt mørk ut, men
Vi skal nå vise presentasjonen først og fremst, så jeg håper lyden bra. Så har vi med mitt navn da Sverre Leivdal, daglig leder i Global Skolen AS. Har jobbet her siden vi startet i 98, så vi har holdt på en del år. Så har vi med min kollega Camilla Wien. Hun er lærer og har jobbet i mange år med oss, og jobbet også på småskolen. Og det er jo litt i forhold til de minste elevene vi skal snakke litt i dag. Så har vi en... først må jeg si hei. Ser vi har en del tidligere kollegaer og tidligere samarbeidspartnere også med oss i dag. Både Gjermund har jeg sett her, og Bjørn Teistung, og ja, Sverre. Og jeg lurer faktisk på om jeg har sett ei globalskole mor og Ellen her i dag også. Så det var litt artig. Men vi startet, jeg skal innledningsvis si litt om litt historikk, litt om hva vi driver med, hvor vi kommer ifra, og hva som inspirerer oss, og hva vi legger vekt på. Og så skal jeg si litt om hvor vi forholder oss til de foresatte. Og så kommer Camilla til å si en del om kommunikasjon mellom elev, lærer. Og så skal vi avslutningsvis si litt om hvordan vi jobber for å bli bedre og for å utvikle oss. Og også kanskje litt, peke litt på hva vi ser vi må utvikle oss på fremover. Så Camilla, du styrer presentasjonen hvis du kan ta frem til første bilde. Som sagt så startet vi i 98. Da startet vi med det som heter asynkron fjernundervisning. Vi driver altså ikke med samtidsundervisning via digitale webkonferanseverktøy. Men vi har hele tiden brukt publiseringsverktøy, ulike publiseringsverktøy, til å presentere lærestoff og til å ta imot innlevering fra elever. Våre elever er bosatt i utlandet. Vi startet med 15 i 98 og lagde alt materiellet selv. Og de første årene så samarbeider vi med norske skoleklasser, der elevene ute fikk nesten det samme lærestoffet som elevene i norsk klasse. De fikk tildelt vekeplaner og kommuniserte med lærer via e-post. Så lagde vi flate nettsider i HTML og prøvde å få seg utenlandselevene til å bli delvis integrert i de lokale klassene som vi da hadde samarbeid med i Norge. Og vi brukte også lærebøker som var tilsendt. Men etter hvert så gikk vi vekk fra den vertsklassetanken, og så hadde vi et helt frittstående tilbud for kompletterende undervisning. Og da ble det stilt krav om at elevene må følge ordinær opplæring i det landet de bor i, enten på en da nasjonal skole eller en internasjonal skole. Så alle våre elever er tospråklige, som minimum. Mange snakker både 3, 4 og 5 ulike språk. Og cirka halvparten av elevene våre har aldri bodd i Norge. Alle har en tilknytning til Norge, enten via besteforeldre eller annen nær familie. Og de fleste er på besøk i Norge en eller flere ganger i året. Men vi har også elever som aldri har vært her, hverken på ferie eller på annet opphold. I starten så hadde vi en ordning der vi lagde noe av lærestoffet selv, og brukte litt lærebøker i tillegg, og vi sendte lærebøker rundt omkring over hele verden. Det var fryktelig tungvint, og etter hvert så har vi gått over til å lage alt innholdet selv. Så i tillegg da, så bruker vi en del ferdigprodusert kommersielt materiale fra norske forlag. Vi bruker blant annet Gyldendal sitt opplegg med Salaby,
som tilleggsmateriell. Vi bruker ulike produksjonsverktøy, men helt fra starten så har vi lagt vekt på at alt skal publiseres, og at det skal være enkelt tilgjengelig. Vi har aldri lagt opp til at eleven skal måtte laste ned filer eller annet innhold. Og etter at internett har blitt mer og mer utbygd over hele verden, og teknologien har utviklet seg, så har vi jo endret oss. Vi har tatt i bruk video og lyd på en helt annen måte enn før. Og vi tester også ut noen synkrone aktiviteter. Det er med hjelp av videokonferanse. Det er en utfordring for oss. For vi har elever, som sagt, over hele verden. Vi har elever, ja, per nå har vi rundt 1200-1300 elever. Og de er jo bosatt i over 100 ulike land. Og det gjør at vi har store utfordringer i forhold til tidszoner, blant annet. Og vi når ikke alle eleverne på samme tid. Da må vi jobbe med skift. Så læreren måtte jobbe på dagtid. Og det gjør at vi ved videokonferanse når bare del av elevmassen da. Men vi prøver ut det, og ser at det er viktig for oss å prøve å skape, og det er et ønske også for elever og foresatte, at vi prøver å skape mer felles tilhørighet i gruppe og klasse. Og at de får da anledning til å snakke språket med andre på samme alder. Vi kommer helt klart til å gjøre mer av det, og vi kommer litt inn på det mot slutten i dag, hvor det er det. Det vi ser nå er jo voldsomt at elevene og familiene er godt drillet på videokonferanse. Nå de har vært langvarig hjemmeskoling i alle land egentlig, i forbindelse med pandemien. Vi startet med begynneropplæring, eller første klasse, da 6-7-åringer, for første gang i skoleåret 2002-2003. Det var også elever som ikke kunne lese og skrive. Og vi måtte bygge det opplegget systematisk opp som grunnopplæring, og vi brukte mye multimedialt innhold. Vi hadde da elever som ikke kunne forholde seg til skriftlig instruksjon. Så da ble vi avhengig av å bruke lyd, bilde og video. Vi hadde også erfart i andre småskoleklasser at samarbeid med de foresatte var vesentlig for å kunne lykkes med fjernundervisning til denne gruppen. Og opplegget vårt er sånn at vi presenterer en leksjon med lærestoff hver veke i 15 veker om høsten, i høstsemesteret, og i 15 veker i vårsemesteret. Og de leksjonene som vi lager til de minste, de har alltid en instruks, en kommunikasjon til de foresatte. Så vi er, blant de minste er vi helt avhengige av at de foresatte bidrar og følger opp og hjelper til. Og hele tiden så har vi vært opptatt av å skape en nærhet mellom lærer og elev, og også da mellom lærer og foresatt. Det ser vi er viktig for oss for å lykkes. Vi stiller krav til foreldre om at de må være deltakende, og det gjør vi i, ja, vi kan gå videre til neste bilde. Vi har ved innsøking til oss, så har vi noen vilkår og krav til deltakelse. Og et hovedkrav er at foreldre må da godta de vilkårene ved innsøking. Og da må de skrive under på at de, eller huke av for, at de forplikter seg til å støtte eleven i arbeidet og delta aktivt som foresatt. Også sørge for at det
elev uppfylla frister och ja och så vidare. Utan det så känner vi till kort när eleverna på något sätt inte tar emot så mycket skriftligt tryck, så det har också med motivation att göra. Vi är avhängiga av att föräldrar bidrar på den biten. Ska vi se då ut till nästa bild? Ska du Camilla ta över den lite? Ja, da har vi jo helt i begynnelsen av et semester legger vi ut en slags forventning til hva av foresatte, hvor det står litt om hva vi, ja, hvordan vi tenker at de skal jobbe sammen med barnet sitt. Og selvfølgelig tilbud å ta kontakt hva den skulle være. Hvis du trenger hjelp eller ja. Og i løpet av semesteret så sender man hver leksjon eller hver uke ut en beskjed hvor det er litt informasjon om den leksjonen, hva man eventuelt skal tenke spesielt på da når man sitter sammen med barnet sitt. Ja, og den går både på e-post og så ligger den på hjemmesida, så det er flere muligheter til å få tak i den informasjonen. Når det gjelder selve modulen eller leksjonen, så er de ganske like fra gang til gang. Så det skal være gjenkjennbart for det spesielt barna. Da. Og da starter vi med en sånn intro-video, hvor lærer forteller litt om leksjonen. Hva skal den handle om? Og også noen læringsmål. Og videre... Fra første side så er det en knapp som foreldrene skal gå inn og lese litt informasjon om, ja. Dette er jo den første leksjonen på vårsemesteret, så er det litt informasjon om semesteret, og så blir det litt om lese. Dette er fra første tid, det kan jeg kanskje poengtere, så det er litt spesielt viktig at vi legger vekt på lese og skrive lesing, og at, ja, litt tips og triks i forhold til det. Og foreldrene våre er jo assistentene våre, så vi anbefaler også at de ser gjennom leksjonen på i forkant, sånn at de kan tilpasse litt til barnet sitt da, når de går gjennom. Vi forventer jo ikke nødvendigvis at alle elevene går gjennom alt, men at det må tilpasses litt, fordi elevene er jo på utrolig ulikt nivå, avhengig av hvor mye erfaring de har med norsk, og hvor mye skole de har hatt i det landet de bor fra tidligere, om de kan hele alfabetet eller ikke, for eksempel. Vi har i hver leksjon lese-lekse, og da er det på høsten det vi kaller lesekroken, som er differensiert, fire ulike nivå. For noen kan det være nok å lytte ut ukas bokstav, eller om man skal lese ord, en setning eller en litt lengre setning da, hvor det er enkle lydrette ord, så det skal være greit å komme seg gjennom. Og så har vi etter jul noe som vi kaller bokfinket, som er en litt mer komplisert tekst for de som har kommet så langt da, av elevene. Når det gjelder skriving, så er det også differensiert. Dette er en elev som har levert, og der er det jo at de skal snakke med sammen med en voksen, og så kan de gjøre alt, men de kan også velge det som passer, da. Om de vil skrive setninger eller ord. Ja. Og det samme her. Er det skrivekroken, som vi kaller det, hvor jeg presenterer alle bokstavene de har hatt til nå. Og her er forslag om at de kan skrive navn på instrumenter som begynner på T, siden T er ukas bokstav, eller om de også kan skrive mer hvis du ønsker å utfordres, da. Det er igjen avhengig av hvilket nivå barnet er på. Også en sånn, ja, her kan du fortelle og kommunisere med lærer, da, så svarer lærer på det i tilbakemeldingen. Og det er, som sagt, ulike nivå. Det er viktig at kontaktlærer og foresatte samarbeider,
For det er ikke alltid lett å ikke få foresatt det og finne rett nivå. Og mantraet vårt er trygghet foran mengde, i hvert fall når de er så små som det. Og det er viktig å få fram det, da, at man ikke skal tvinge barna til å lese mer enn det de er klar for. Og, og da er det kjempeviktig at man har god kontakt mellom foresatt og kontaktlærer. Og mye av den kommunikasjonen foregår da i vurdering, tilbakemelding. Og av og til så stiller foresatte spørsmål også, som vi noen ganger gir svar på i tilbakemeldingen, og andre ganger, hvis det er litt mer utdypende, så kan vi sende e-post eller ta litt mer ja, direkte kontakt. Da. Og vi bruker både tekst og video i tilbakemeldinger. Og når det gjelder tekst, så er det jo viktig at foresatte sitter sammen med barnet og leser tilbakemeldingen. Det hender jo av og til at vi hever ut og skriver, skaper ordbilder, skriver kanskje enkeltord som elevene har skrevet, slik at de kan repetere ordbildene. Men det er jo en del, nødvendigvis en del tekst, så det er viktig at de kan sitte sammen med voksne som kan forklare og lese for dem. Og her er et eksempel hvor en mor skriver en kommentar, og så svarer da kontaktlærer på det i tilbakemeldingen. Og så har vi også videotilbakemelding. Nå skal jeg prøve å dele det. Hvor vi... Sånn. Hvor ser dere her nå? Ja, vi satser på det. Jeg kan ikke høre noe. Ja, det er bra. Ja, hvor man kan da snakke direkte, hvor spiller en video, hvor man på en måte snakker direkte til eleven ved navn, kommenterer kanskje noe han eller hun har sagt eller skrevet i innleveringen, akkurat i den her, vet ikke om jeg får spilt av, men her har han snakket om at han har klippt håret, så hun nevner det. Altså får litt kontakt og litt forhold til eleven, da, selv om man sitter og jobber asynkront og ikke snakker direkte, så kan man likevel skape et forhold. Og her også så går hun inn på leseleksa og går gjennom den, og hva handler den om. Og, ja. Yes. Da tror jeg kanskje at det er Sverre igjen, hvis ingen har noen spørsmål. Ja, vi har fått noen spørsmål i chatten, Camilla, som det er noen kanskje vil sette litt innhold. Kanskje du kan forberede det, hvis det vi kan vise noe Captivate, ja. Lektota eller et eller annet sånt fra første klasse. Ja. Så kan jeg prate litt om forbedringsarbeidet. Vi opererer jo utifra en ordning som er statlig, eller som finnes også som en egen post på statsbudsjettet, som heter kompletterende undervisning. Og i den ordningen så er det krav om evaluering. Det har vi egentlig bidratt til selv å få inn, for vi synes det er viktig at vi evaluerer oss selv, og at foreldre og elever, foresatte elever, får evaluert opplegget vårt, sånn at vi også kan forbedre oss. Og vi har årlige undersøkelser til foresatte, og vi har en årlig undersøkelse til elevene. Og da er det de samme spørsmålene som går igjen. Det er spørsmål i elevundersøkelsen, er det spørsmål som direktoratet har satt opp, og som vi forholder til. Og foreldreundersøkelsen lager vi litt mer på egen hånd. Men det som viser seg at tilbakemeldingene på oppleggene våre er jamt over veldig god. Det ser vi på resultatet her. Det er fra 2018.
tror jeg, 2019 resultat. Og det viser at de fleste er enten svært fornøyd eller ganske fornøyd med kvaliteten. Skal vi ta neste bilde, Camilla? Ja. Og så er det det som kanskje interessant i denne sammenhengen, det er hvor vidt grad foreldre bidrar i samarbeidet med oss. Og det er de aller fleste foreldre bidrar alltid, ofte eller noen ganger. Og det er jo særlig da blant de minste at foreldre deltar mest. Når det kommer litt lenger opp i årsklassene så klarer jo elevene seg selv, men foreldre er, det viser seg at foreldre og foresatte er engasjert og delaktig også langt oppe i trinnet. Så har vi neste som viser litt om i forhold til elevundersøkelsen. Og her er det elevene som har svart på hvor fornøyd de er med samarbeidet og tilbakemelding fra lærer. Nei, unnskyld, det er samme undersøkelsen. Det er fortsatt foresatt undersøkelsen. Og det er hvordan foresatt er fornøyd med samarbeidet og tilbakemelding fra lærer. Og selv om dette da går asynkront, og vi har voldt stor spredning i nivå og stor spredning i alder og ulik bakgrunn fra familie og ulik tilknytning til Norge og så videre, så viser det seg at vi selv i alle fall synes at vi lykkes ganske bra med samarbeidet med de foresatte. Og de aller fleste her er jo svært fornøyd eller ganske fornøyd med tilbakemeldingene og med samarbeidet med lærer. Så har vi elevundersøkelsen. Jeg har et par bilder fra den også. Og her er fra 2018. Og der er det elevene selv som da har svart om de er fornøyde med kontakten med lærer. Og de aller fleste er svært fornøyde eller ganske fornøyde med den kontakten. Og det ser vi en del, det har vi egentlig opplevd gjennom alle år, at selv med asynkron undervisning, og selv om vi har ganske store klasser per lærer, så prøver vi, så gir vi hele tiden individuell tilbakemelding. Og målet er å skape en relasjon, tett relasjon mellom elev-lærer, og skape en slags begeistring. Og det tror vi har lyktes med, og mange har lyktes med det. Og det viser tilbakemeldingene at det ser ut å ha lykkes også i de tilbakemeldingene vi får skriftlig. Vi har åpne felt i denne undersøkelsen der de skriver kommentarer. Der får vi mange gode kommentarer på at våre elever føler at læreren i Norge er tettere på enn læreren i lokal skole der de bor. Det synes vi er ganske spesielt når vi driver med asynkron fjernundervisning. Men det er kommentarer vi har fått egentlig gjennom alle år. Så har vi etter, har vi det, Camilla? Ja. Og hovedmålet med tilbakemeldingene som lærere gir er jo å skape motivasjon og gi hjelp. Og når eleven selv svarer på undersøkelsen her, så ser det ut at vi lykkes med det. Elevene er helt enige, eller litt enige, stort sett. I at det gir hjelp og motivasjon. Så skal vi avslutningsvis peke litt fremover. Vi har jo snakket om asynkron undervisning, og at det er det vi driver med. Vi jobber nå med å prøve ut, som vi sa helt innledningsvis, mer synkron undervisning, mer videokonferanse, og en del klasser har prøvd ut det med oss nå. Da ser vi at vi treffer elever stort sett i vår tidszone. Vi prøver å legge det litt til helg, vi prøver å legge det litt til ettermiddag, og vi har prøvd på formiddag for å vinne ulik erfaring. Men det som vi helt klart ser,
med de minste, det at foreldre på også når det skal være videokonferanse. Det ser jeg bilder av elevene øverst her. Her de foresatte ivrig med. Jeg tror vi også ser på neste bilde, Camilla. Vi ser akkurat det samme her. Her har vi lærer Lars Arne til høyre. Til venstre, mener jeg. Og vi har elever sammen med sine foreldre som er aktive i videokonferansen. Og det vi ønsker å oppnå med de videokonferansene her er jo det som vi sa egentligvis, det er samhandling, og det er klassefølelse, og det er litt mer språkbad. Så vi ja, kommer nok til å gjøre mer av det her. Det utfordrer litt modellen vår, da. Utfordrer litt måten vi har utformet arbeidskontrakter på, arbeidstid og så videre. Men det er helt klart noe som vi ser at det kombinasjon mellom det asynkrone og det synkrone vil være positivt fremover. Det var vel kanskje det vi hadde, Camilla, hvis ikke du har funnet noe mer eksempel på undervisning som vi kanskje kan dele. Eller så takker jeg for oppmerksomheten. Hvis det er noen spørsmål, så kan vi ta det. Ja. Tusen takk, Camilla. Du sa du kunne vise noe, så bare fortsett hvis du vil. Ja. Nei, jeg fant, vi har ganske fast gang i modulene våre. Ukas sang, ukas bokstav, vi bruker H5P her, hvor man da presenterer og har lydstøtte og snakker om lager film og litt ulik måte å presentere og ulike typer oppgaver da. Og det samme vi jobber med lesing og skriving, så er det jo nivådelt her også. Du kan lese ord, enkle setninger, eller litt mer kompliserte setninger da. Hvor man da skal svare på noen spørsmål og sånt. Og samme skriving, man kan velge ulike oppgaver, altså skrive enkle ord, og så litt mer kompliserte oppgaver etter hvert da. Vet ikke, det er i hvert fall noen eksempler på hva vi lager selv. Ja, tusen takk. Jeg synes det var utrolig interessant å høre der, og jeg bet meg spesielt merke det, jeg holdt på å si, foreldreperspektivet, eller det at dere koblet dem på mye. Det var veldig, veldig interessant og lærerikt. Også de evalueringene dere hadde, synes jeg var interessant å se på. Det har kommet flere kommentarer, som du nevnte også, Sverre, under presentasjonen deres. Jeg tror, Markus, hvis du kan lese dem opp, så får dere svare på dem før vi går videre. Ja, det første her var om altså at det høres spennende ut at dere lager egne læremidler tilpasset behovet. Hadde det vært spennende å se noe av dette materialet? Er det noe som kan tilpasses, for eksempel samisk? Ja, det materialet er jo laget tilpasset selvfølgelig i den norske undervisningen, men måten det blir gjort på kan jo helt klart tilpasses samisk. Og det er jo ikke rakettforskning i det hele tatt. Det krever litt kompetanse i forhold til de verktøyene. Smila og Camilla. En må jo ha litt opplæring og litt trening selvfølgelig å bruke de verktøyene, men det tar nye lærere greit. Så det er en del av det er jo snarlaget, og en del tar lenge tid. Men det er fullt overkommelig med de verktøyene som vi bruker da, som er gjerne Xcode, Captivate, H5P. Så det å kombinere lyd, bilde, video med spørsmål, ulike oppgaver, multiple choice og så videre og så videre. Det er interaktivitet, ja. Interaktivitet i de oppgavene. Så det er jo absolutt mulig å gjøre nytt til andre språk. Og så var det et spørsmål om hvorfor dere valgte å gå bort fra vertselevvarianten. Ja, jeg tror jeg prøvde å svare litt lenger ned i chatten her, og det ble krevende å opprettholde, rett og slett.
efter kort så vi vuxit. Till början med så hade vi få elever och vi hade var en slags försöksmodell där vi prövade ut och de eleverna som var med, de var kanske mer motiverat i och med att det var ett försök, de var lite utplockade. Vi hade också fjärrundervisning med norska elever i Norge på den tiden. Vi hade både i nord och vi hade i några grisgränta skolor i söder. Så det var en slags pionjärperiod. Men efter kort så gruppen var vuxen i styrelse, så var det mer naturligt att tänka ett eget tillbud för den norska språkopplæringen, den komplementære opplæringen, da hadde vi nok å spille på en måte i de grupperne. Det ble så stor. Vi hadde jo 100-150 elever gjerne i en klasse nå. Da ble det krevende å drive med vertsklassemodeller. Men absolutt gode erfaringer med vertsklassemodeller. Altså. Det var artig det. Og så kan du kanskje gjenta, du snakket litt om det i sted, men om det der med hvilken program dere bruker, om det noe sånn spesielt program, eller om det program som på en måte offentlig tilgjengelig. Ser du har svart på det i chatten også? Ja, jeg skrev litt om det i chatten også, men det er vanlige program. Vi bruker læringsplattform Canvas nå. Tidligere har vi brukt Pedit, som vi var med å utvikle selv. Nå er det Canvas. Og så bruker vi et administrasjonsverktøy fra Norsk Nettskole til å håndtere innsøking som er integrert med Canvas. Fungerer veldig bra. Og til selve produksjonen så bruker vi gjerne Exot, Captivate, vi bruker H5P. Ellers så bruker vi vanlige videoverktøy. Vi har tilgang på litt bildedatabaser og sånt som vi kjøper fri da. Det er hovedsak det vi bruker, så det er ordinære, offentlige, tilgjengelige program. Ja, det var vel ikke, jeg tror ikke det er flere spørsmål i chat. Det er en kommentar her om at det er, jeg tror at mange som holder på med samisk fjernundervisning absolutt vil ha lært å bruke disse verktøyene som blir nevnt i chatten, kan være at mange, kan selvfølgelig være at mange kan allerede disse. Workshop er alltid gøy. Så, ja. Ja, da var det ikke gode verktøy, og det og så er det jo greit å ha gode delings. I nettundervisning så blir det jo ofte utviklet gode delingskulturer mellom lærere. Det ser vi jo med oss også. Deling både av kompetanse og erfaring, men også deling av innhold og eksempel. Og det er jo viktig å ha en god arena der en kan dele det en lager. Da. Du kan bruke maler, eksempel, som utgangspunkt. Ja. Men da var det ikke flere spørsmål eller innspill i chatten som jeg kunne se til dere. Er det noen som har noen andre spørsmål som ikke har stilt dem i chatten enda, så kan jeg ha noen mulighet til å stille dem nå. Nei, ok. Jeg håper at vi kan få den presentasjonen deres, Sverre og Camilla, og så sender vi den ut til deltakerne etter. Veldig bra. Kanskje dere, hvis dere hadde orket å nevne på slutten de programmene du ramset opp der, som det var spørsmål om, bare skrive dem også ned, så folk får med seg det. Tusen takk, det var veldig interessant. Vi skal ha en kort pause. We're going to take a short coffee break, and we start in 7 minutes again with Katie Gardner. Så 13:30, da begynner vi på den igjen. Maybe you, Katie, can open your presentation while we have the coffee break now. Sure, that sounds great. Perfect.
This seems very good. So then we have a few minutes to prepare to get ready for the 6 minutes till we start. Okay. Are you at home or are you at school now? I am at home. Our Wednesdays are remote learning days. So I'm teaching from home on Wednesdays. And then we're in the class Monday, Tuesday, and Thursday and Friday. Oh, so it worked out well. Yeah. That was very good timing. It was, yes. My watch is 1:29, so we will wait 1 minute and then we start.
Okay, now we are ready to start again. It's a very big pleasure for me to introduce you to Catherine Gardner from Knollwood Elementary in North Carolina. I think, Katie, when I contacted you first time, you was wondering a little bit what this was all about. Yeah. We had found info about you on the internet that you had definitely made a name for yourself far outside North Carolina and have spoken at webinars and have done a lot of interesting things that would apply for us for us too. So that's why we invited you to this webinar, and later when things open up and we can arrange some physical conferences, we look forward to have you get you to Norway to speak in person here at a later time. But for now, you're going to introduce yourself at this webinar and present your work, and then we open for questions afterwards. So the floor is yours. Sure, thank you. Thank you so much for having me. You're right, when I received the email, I was like, what in the world is this? And I'm just so honored and grateful to be here to share about my students and the distance learning that we do to learn a second language. So, hi, my name is Katie Gardner. I am an elementary English as a second language teacher in Salisbury, North Carolina. So I'm kind of in the middle of the state. And I'm just grateful to be here. So thank you again for having me. I teach English as a second language to kindergarten and first grade students, so ages 5, 6, and 7. I have anywhere from 50 to 80 students a year. I work at a very large public school, and a lot of my students are native language Spanish speakers, and they're new to our country. Unfortunately, many of them come from very low socioeconomic backgrounds. And since last spring, due to COVID, we've been distance teaching. And I found that despite being apart, I'm still able to engage and successfully teach our new language to my early learners through the use of technology blended with certain teaching techniques and strategies that I'm excited to share with you today. Here's my information. I love posting on Twitter about things that my students and I are doing in the classroom, sharing ideas with other ESL language teachers all around the world. So please, if you would like, follow me. Let's communicate. Let's collaborate on different activities, different projects, or just share ideas. So this is my information. And in today's session, we will explore how do we teach a second language to our early learners through distance teaching. Let's discover some ways to excite, engage, and motivate our students to learn the language despite being miles apart. We'll take a quick deep dive into some programs, activities, and tasks that I use in my classroom with my early learners to learn the language. And then we'll conclude to discuss some results that you might encounter, as well as hopefully some time for questions and answers. So what might you need when you begin to teach a second language to early learners through distance teaching? Of course, it's very beneficial for both you and the students if you're able to communicate through internet and a device. A little bit of background about my students and my distance teaching. My students, many of them would not have the means to have a device at home. I work in a one-to-one school district, meaning that my school provides an iPad for each of my students to take home and continue the learning. This has been super beneficial. And unfortunately, some of my students do not have internet at home. So we have also been able to partner up with different community services and provide hotspots so these students can have internet and be able to complete the distance learning activities. Students could be using desktops, iPads, smartphones, laptops, really anything to promote communication, collaboration, and creation while learning the new language. However, we know that these are not totally necessary, and there's so many possibilities that you can use. Just good old snail mail and writing letters and sending books back and forth to your students through the postal service. There are several different methods of delivery that we can use when teaching our early learners.
We'll just quickly discuss a few of them. One might be live teaching, such as what we're doing now. This may be using Microsoft Teams, Zoom, Google Meet, where you and your students are video conferencing back and forth. This may be one-on-one or with a group of students. This is a time for you to interact with your students in real time. You can model the new language being taught and ask and answer questions that the student may have right there on the spot. It's a great time to make a more personal connection with your students, creating fun activities such as a show and share. Here you would ask students to go find things around the house, incorporating new vocabulary words. For example, these are glasses. Say the word glasses with me. Now, go find some glasses around your house and come back and share them on the screen. Describe what color your glasses are and what might you use them for. The students are interacting with you, taking a break from the screen, going and doing and coming back, and using the new language. Another form of delivery in teaching a new language through the use of digital prompts and guides. You may send these digital prompts and guides through text messages, such as WhatsApp, email, or write a letter with a prompt or a guide of a learning task for students and send it through the mail. I've done this with postcards, where students receive a postcard from me. They read it and then respond back to me through the mail. You can also send learning tasks such as videos, teaching videos you've created, shared links to different language learning websites or ebooks, or create audio recordings that serve as digital prompts, guides, or instructions for a language learning task. A lot of my students have WhatsApp, so we do a lot of communication through that, especially with my parents as well. There are different kinds of learning platforms, such as Seesaw, Google Classroom, Tapestry. There's so many out there today that you could use to create your own class of students, roll out new language lessons, and have them submit their work back to you on the same platform. Some of these learning platforms already have pre-made lessons that you could copy and edit, substituting in your new language for students to learn and practice. For successful second language learning through distance teaching, we must have comprehensible input take place. To develop comprehensible input and then foster engagement, our students can only participate in the learning if they understand the content and instructions. They must understand what is being communicated in order to learn. Our input is what the students hear, see, and perceive as we teach them. Comprehensible input helps students use the information that they already know to understand and interpret the new linguistic concepts. We must make the language meaningful. Being immersed in our language is just not enough. As second language teachers, we must know that linguistic needs of our students and consistently incorporate speech appropriate to the student's language proficiency level. Provide clear instructions and use a variety of teaching techniques. So it's so important to really know your students and their linguistic backgrounds. Some important teaching techniques that we can include are the use of manipulatives, which in distance teaching, it might be toys or household items. Although our students benefit from a guided practice, as they move to independent work, language learners make more rapid progress in mastering content objectives if they're provided multiple opportunities to practice with hands-on materials and manipulatives. Manipulatives help connect abstract concepts with concrete experiences. Also, hands-on materials reduce the language load for our students. Visuals are a great teaching technique. These may be pictures, videos, drawings that represent and support the meaning of our new language. And of course, the use of realia, finding things in real life that represent the new language
and allow students to create personalized, meaningful connections to the new language. As teachers of early learners, it's imperative to create a low-stress environment. We want our students to feel safe using the new language, excited and engaged in completing our learning tasks. I love using this acronym of FAIL, First Attempt in Learning. I want my early learners to know that it's okay to try using the new language in any multi-language domain, and if they don't succeed, try again. We must create relevant and meaningful application of what is being learned. Our early learners need to understand, why are we learning this new language? This is a great time to make cultural relevance and understand why it's important to me, my family, my future success, and how is it relevant to my life today? If our tasks are meaningless rather than meaningful, students will not achieve success. Instead of explicitly teaching students new vocabulary words, let's use our content as a vehicle to deliver the language of instruction. Let's try to integrate the new language in different content areas, such as science, math, and social studies. This is a great way to integrate the development of academic language aspects as well. In the development of distance learning tasks for early learners, we must keep in mind that language development is active, not passive. Students need to be involved in the learning. Let's face it, who knows a five-year-old that can sit still and focus for more than a couple minutes? We must incorporate the language domains of speaking, reading, writing, and listening within our learning language tasks. You may target a specific domain within a task or blend multiple domains. And we must not overlook the importance of creating blended learning tasks. This is something I'm a big believer in. Within a blended learning task, students use traditional learning tools, such as pencil and paper, with technology or digital prompts to create a product. We know how important it is for our early learners to become familiar with our 21st century skills, as well as practice those foundational and fundamental skills of putting pencil to paper. All right, now let's take a look at a couple steps we can keep in mind, or we must keep in mind, when creating our early learning distance learning tasks. One, keep it small and simple. Creating a small task helps prevent our early learners from feeling overwhelmed and the learning is lost. It must be an attainable task that they can do in a short amount of time, and we can assess the learning and determine if there's a need for remediation or reteaching. Though your chosen method of delivery introduces the new task, vocabulary word, or language content, then have the student put down the screen and go and create to show what they know. Then have students come back to the screen and demonstrate their learning. It's fantastic to use gestures, body movements, and facial expressions with our early learners. Some benefits of using body movements and gestures are that students are actively involved in both using their left and their right brain. It sharpens students' listening skills. It can add a sense of humor to your lessons. And it supports both kinesthetic and visual learners. This is, of course, more easily done through live video conferencing where students can see our faces and our movements. However, you can also create learning videos full of gestures and facial expressions. And always model, model, model. I love using the gradual release teaching strategy to model the new language to my students. Here we have three simple steps. I do, we do, and you do. With I do, I introduce the new vocabulary word or content being taught, and then use gestures, visuals, realia, and I model how to complete the learning task using the new language.
than we do. Then I ask students to do this learning task or use the vocabulary word with me. We do it together. Then you do. Now I ask the students to go do something independently, usually the same learning task or something very similar, to show me what they know or their understanding of the new vocabulary word or content being taught. For example, if we were learning parts of the book, I would teach my students the parts of the book. This is the front, the back, and the spine. Then I would ask them to go get a book from their house, come back to the screen with me, hold up their book, and let's do it together. This is the front cover. Say front. This is the back. Say back. And this is the spine. Then I would ask my students at a later time to go create their own video showing me the front, back, and spine of their book, making sure that they use the sentence starter, this is the. Then at a later time, I can review their videos that they created independently to see if they understood the learning. Choice boards. These are great for our early learners. I have found that choice boards during distance teaching to be very motivating for my students. It provides flexible, personalized, and self-paced learning. There are so many different kinds of choice boards that you can create and send to your students to learn the language. Here are some examples of some we have used in my class. You could create have-tos where students have to choose a couple of the activities. Or you could ask them to complete all of the activities. This one is a simple and open-ended choice board. Here's one for a long span of days where students choose on each day, choose one or two things to complete. A theme-based choice board for vocabulary units of study. A countdown for themed days or as review. A daily ideas choice board. And here I've provided a dual language choice board. So my students are able to see both the English and the second language and their native language, Spanish, and then the English, the second language they're learning. So they can see the language in both ways, which is really helpful. Or use household items for STEM and STEAM projects to have students building and creating. And number five, scavenger hunts. Fantastic interactive language learning tasks for early learners. It's the creation of a scavenger hunt. Scavenger hunts are a great way for our students to learn new vocabulary while personalizing the task with pictures of items around their house. Here's an example where students find household vocabulary items, take a picture, and add it to the digital template. Here's another one we used when learning colors. It's very simple, and students were asked to complete the I Spy game by finding something around their house that was the color of the paint splotch. They tapped the media placeholder to take a picture of the item and add it to the document. In this scavenger hunt, students were asked to find a special spot around their house. This may be a cozy spot that made them feel comfortable and safe, maybe where they enjoyed doing their homework, doing their distance learning. Take a picture of it, then write about it pencil to paper, describing their special spot. I've added sentence starters and a word bank to support all my levels of learners. To incorporate our reading and speaking domains, I ask my students to record themselves reading their writing. This one was created on a program called Buncee. I have supplied the
link at the bottom of the screen if you would like to check this program out, free program out at a different time. It's great for creating our virtual or distance learning lessons. Here is here you can hear my student reading their work. Spot. In this spot, I like targeted language domain learning tasks. Let's take a quick deep dive into some learning tasks that I have created for my early learners during our distance learning time. To practice our reading skills. After completing a read aloud, which might have been me reading the story on a video chat or recording myself reading the story and then sending it to my students to watch at a later time, I have taken pictures of pages from the story and added them to a document. To practice our retelling and sequencing skills, I ask students to tap and drag or move the pictures from our book in order, and then create an audio recording retelling the sequence of events using complete sentences. This shows their understanding or comprehension of our story, as well as practices their speaking skills. To incorporate phonic skills, I've taken a picture from the book of a page from the book, added it to the document, and instructed students to use the markup or annotation tools on their device to show me what they know about different phonic skills we're learning. For example, here, students might be asked to circle a certain sight word, such as she, underline rhyming words, and put a box around the blend that makes the ch ch sound. We also love using wordless Pixar videos. This is great for our early learners that are learning a new language because the language is taken out of the video so that they can watch it and then retell the sequence of events by manipulating screenshotted pictures from the video and then tapping and dragging short words or phrases to match each picture. Students are then asked to create an audio recording retelling the events from the short animated video. My students have loved creating their own digital books during our distance learning time using a free website called WriteReader. I've put the link to this website at the bottom of the screen if you'd like to check it out at a later time. WriteReader has been a wonderful way for my students to create their own digital books that I can also print out and mail them a hard copy of their book that they created, which is super cool and exciting for my young learners. When creating your book, the screen looks like this. Students are able to add from the WriteReader image bank or pictures from their camera roll to create the illustrations in their book. You will see two pictures of owls on the screen, on the book. The little owl or the baby owl is where one of the student or the teacher could write a text about the picture or illustration they're creating. The larger owl beneath it is another way that students or teachers could write the text for the book. Students can also create an audio recording reading what they wrote in their book. Here's kind of a better example of a way WriteReader has provided a diagram on their website of how students from ages 3 up to 12 could use their digital writing and book creation tool to practice the new language. I've seen digital bilingual books created where you could have students write in their native language beside the small owl a vocabulary word or sentence. And then where the big owl is underneath, you could write the English version or the Sami version. Students were able to use inventive spelling, and then underneath it, the teacher could write the words correctly. This is a really great program, and I would recommend checking it out for free distance learning and book creations.
We're also able to publish our books and share them on a global library with other students around the world to share about ourselves and our culture. Here's one example of a book my student created about his pet. He took pictures of his pet, uploaded them to his book, recorded himself reading his words, and wrote little describing sentences about each picture. Let's practice some writing by prompting our students to create scenes using the toys they have at home. How engaging and fun for them. Ask students to write about their scene, pencil to paper, and take a video or record themselves reading their work. Here are a couple examples from my students. Here is an interactive guided writing task I've created for my students using the Keynote program. Here, students receive this writing prompt. They look at the picture and the scrambled up words around it. They then try and write the sentence all by themselves, pencil to paper, creating that blended learning task. Once they're ready to self-assess their work, they start the video. The lines and words magically transition and move onto the screen in the correct order, and they can self-assess their writing before taking a picture and sharing it with me. I've included the link to one of these Keynote presentations if you would like to use it and change out the words to the language you're teaching at a different time. I also love using augmented reality with my students, especially through our distance teaching, to excite and engage the learning. Here is a writing prompt I've created using the free Google search augmented reality animals feature. So here I use the screen recording feature on my phone and the Google AR animal search. I sent this video to my students and posed the question, I have two new pets, which one should I keep? Students were super excited and engaged to write about their answers using the new language. Take a picture of their writing and send it back to me, letting me know which animal I should keep. Of course, to support all my levels of learners, I provided students with sentence starters and a word bank. We have speaking practice using mystery pictures. This is very simple, where we send students a mystery picture. We create the mystery effect by using Keynote animations and transitions. So each week, students receive a new mystery picture. They have the sentence starter, and they can watch the video of me modeling how to complete the task. They can watch my video as many times as they need to, and they're super engaged and excited to see the new mystery picture appear each week. It's a very simple task, but it helps our early learners practice answering questions and speaking in complete, detailed sentences. Or let's ask students to solve a problem using a picture prompt. Very easy, supplying my students with this picture problem and some items at the bottom of the page with my emojis and asking them to create an audio recording how they would become a good citizen or how they would help fix this problem using the tools at the bottom of the page.
Let's ask our students to create a mini podcast. In this case, it's kind of just a fancy word for audio recording. But thinking that they are podcasters or YouTubers and creating videos creates a lot of engagement and excitement. Here, my students would create a mini podcast explaining the proper way to clean our hands. What would they do first, next, then, and last? They're creating their own teaching videos or teaching audio recordings, taking ownership in the learning. There are so many different things that you can do with your device markup and annotation features. In this simple task, I've asked my early learners to create the yard of their dreams. They were asked to take a picture of their front or backyard and then use the drawing tools on the camera to draw over or annotate over their picture, adding things that they wish they had in their yard to create their dream yard. Then they needed to practice speaking skills by creating an audio recording explaining their new dream yard and the things they drew. Using drawing is such a powerful tool in learning a language for our early learners. They could create a personalized picture of a read-aloud story, annotate text to show phonics features, or here, create something through drawing and incorporate all the practice of our language domains. With the video of our device, you can do so many different things through distance teaching as well. Let's ask our students to become scientists, creating videos of a science experiment and explaining the results, or become actors and use the new language to reenact or retell a read-aloud story using materials they have at home, or ask them to become inventors using the new language to explain an invention that they created with their at-home materials. This gets them excited and engaged in the learning. One of the best digital tools I have found for teaching speaking during distance learning is a program called Flipgrid. This is a free program where students and teachers or students are allowed to communicate with each other through video messaging. I've created our own Flipgrid for this presentation. If you would like to access it at a later time, you could scan the QR code or use the link at the bottom to see how the program works. When you open it up, you'll see that your screen should look like on the right-hand side where it says, "Hello, I am." You can listen to my video prompting you of what to answer or which questions to share in your video response. Later on, I can sign on to Flipgrid. I can review all of our video responses and I can respond back to you. This is great if you're not able to conference with your students through video chat in real time. Students can also view each other's responses and respond back and forth to each other in video chat. My students have also created Flipgrid Pals, where we have become pen pals or learning pals with students all around the world, sending videos back and forth to each other, practicing the language and asking and answering questions and learning about our different cultures. Here's some more examples of how we have used Flipgrid in my class through distance teaching to practice our speaking skills. Share a simple picture prompt. Here we were comparing or creating similarities and differences between the two snowmen. Students were asked to create a video explaining how the snowmen are the same and different. I've supplied labels on my picture as a support. Or ask our students to watch one of those fun wordless Pixar videos and then create an audio recording retelling the sequence of events, a very simple way to practice those speaking skills using the new language. And they're able to watch that video as many times as they would like. Listening.
I really have found it helpful to create a digital word wall filled with vocabulary in our units of study for my students to reference throughout our distance teaching and learning. Here, students are able to see a visual of the vocabulary word, read the word, and then hear an audio recording of myself reading the word and explaining the definition. This interactive vocabulary word wall is great for students to reference throughout their distance learning time. They can go back, listen to the definition of the word, or see the visual supports. I changed out these vocabulary word walls as we begin different units of study, vocabulary units of study. Here's an example of one during our letter of the week learning, and I'm able to introduce the academic vocabulary, content vocabulary as well. This is a simple listening matching tool, learning task. Students listen to the audio recording of myself saying the color. They're asked to tap and drag or move the audio recording sample into the matching paint bucket. It's very simple, but it's fun and interactive for our early learners. In this interactive listening task, students and I completed this together on a live Zoom. I asked students to pick a color, and then we listened to the sound bite to see if they could guess the household vocabulary item that we were learning about. Let's give it a try. I'm going to choose pink. It's a vacuum. So students are interactively and listening, incorporating our new content vocabulary. Sorry, that was very loud. But that was a very fun interactive listening task to incorporate some of our new vocabulary of household items. And here is a simple audio recording of a story I created where I asked students to tap and drag or move the emoji pictures into the storytelling picture. This is a great, fun, interactive listening activity for our young learners. They listen to the story I've created, such as, the boy's tooth was under his pillow. The soccer ball was in front of the bedroom slippers. They have to listen to the story and then tap the picture of the tooth and drag it into the picture and put it underneath the boy's pillow. Then they would tap and drag the soccer ball and put it in front of the bedroom slippers. This is a great way for me to incorporate our content vocabulary as well as positional words. And our early learners can listen to the story as many times as they would like to complete the task successfully. So I really love using my Memoji from my smartphone to engage the learning, dictate learning directions, learning task directions, and assess the learning. Here's an example in a listen, draw, and talk activity. Each week, my students would receive one of these during our distance learning. They listen to my Memoji tell them a story or different items to draw within the picture. I can incorporate numbers, content vocabulary, positional words, so many things within this one engaging and fun activity. And I find it much more interesting for the students to see my Memoji talking to them than actually me telling them what to do. And they can listen to my recording, my video recording, as many times as they need to support the learning. Let's take a look at how it works. In the beach, I see a small red crab crawling beside the monkey. I see a big purple umbrella. There are four green seashells under the umbrella. Big yellow sandcastle and three brown coconuts up in the tree. And this is what students would return back to me. In the beach, I see a crab beside the monkey. So within that task, I'm able to assess the learning to see if students correctly drew what I was describing.
and listen to their speaking skills as they described their new drawing. They have a lot of fun doing this using the drawing tools. So in order to gather proper results from our students, we must create that authentic audience. Our early learners must understand that they are creating and completing the learning for a purpose. I want my early learners to know that they are working and showing what they know for an authentic audience. I take the time to review and assess everything my students do and send back to me or during our live learning. I want them to know that I care about their work and I appreciate the work that they are doing to learn the new language. In giving feedback, there are so many different kinds of feedback that we can give our students. Here are some examples. We can praise them, which gives support and validation of their work. We can solicit advice or recommendations of a future action. We can use an evaluation tool, such as a rubric, to rate and assess the value of their work. Or simple feedback, giving specific information about what you observed. I would like to conclude with sharing a couple of interactive multimodal vocabulary activity books that I've created and sent to my students to complete during our distance learning. These activity books are based upon our vocabulary units of study, and they are multimodal, which means within the book, there are different modes of activities to learn the language. Students consume the language by reading text, listening to audio, and watching some of my teaching videos. They then create by writing pencil to paper, recording their own videos, and speaking audio recordings. Each chapter in the books targets a different language domain with differentiated tasks. Students use guided literacy icons to understand how to interact with the content or complete the task. Students use the device's accessibility features, such as spoken text and dictation, to support our distance learning. I've created a quick video demonstrating how this works. On the left side of the screen, you'll see my Letter of the Week Multimodal Literacy Guide. This is a teaching template if you would like to create your own digital activity book for your students to incorporate the new language and vocabulary. It takes you step by step how to use programs such as Clips, Keynote, and Pages to create your own vocabulary multimodal literacy guide. I would like to take a quick look at one example of my books. And if you would like, you can download the template of these books and change out the words to the SAMI language that you were teaching. This is a vocabulary book we used about community helpers. When you download the book, you will see a link down at the bottom that says download the book template. Here you're able to
edit the book to add your own language or the language you would like your students to learn, and then share the book with them. Next is our book key. Here are guided literacy icons where students will see the icon to know if they're going to listen and learn the new content or show and share what they know using different iPad tools and features. Here's the activity key. On each activity, students will see a different symbol. They are color-coded to show the differentiation. I set the stage and the purpose for the book with a quick message telling the students what we'll be learning in the book and the new vocabulary. We have our vocabulary page. Once again, this vocabulary word wall with visuals, words, and audio recordings of describing the definition of each word is really imperative and important as the students complete their activity book. Here, each chapter targets a different language domain. We begin with our speaking domain. Students create a simple audio recording reading their words. Then they're asked to create an audio recording finishing the sentence using the new vocabulary words. So we go from speaking in words to sentences, and then creating a video explaining their answer to one of my questions that incorporates the new vocabulary words. Such as here, students might create a selfie video explaining what kind of community helper they would like to be when they grow up and why. Now students are asked to practice reading skills. Here, students tap and drag the pictures to match the words. Here, our new vocabulary words are all mixed up. Students will tap and drag each letter to build the word in correct order. They can refer back to that vocabulary page to help them. Now we're building up to our fluency. I've added a simple poem incorporating our community helper's vocabulary. Students are asked to record themselves reading the poem fluently. If they need a little help during their distance learning, and they're not sure how to read the words, or they don't have somebody at home to help them, they can highlight the text and select speak using that accessibility feature that we saw in the video earlier. This way, they can hear the computer read it to them in the language as many times as they need to, then try reading it all by themselves. Moving on to writing, students are asked to listen to my recording and type different sight words to warm up their fingers using the keyboard, practicing those typing skills. Then they use the drawing tool, listen to my audio recording of how to write on the device different vocabulary words. Then they watch my Memoji video dictating three sentences for them to write pencil to paper using those blended learning tasks. Take a picture of their paper and upload it to the page. And finally, our listening skills. Students are asked to create an interactive scavenger hunt incorporating our new vocabulary. For example, here they would upload a picture to the book bag of something a teacher might use. Upload a picture of something around your house that a chef might use, or something a doctor might use. So they're finding and going on a scavenger hunt around their house and incorporating the new language. A quick story builder, students listen to my recording of a story and tap and drag and move the emoji pictures to show their understanding of what they hear. And then finally, a your turn. Students hear myself in a video asking them questions where they use the dictation feature on the keyboard to answer the questions. I love using the simple dictation accessibility feature because students have to speak slowly and clearly, practicing those speaking skills to answer my question. Here's an example. Pretend you are an astronaut. What would you see when you fly into outer space? Number two. If you were a chef, what kind of food would you like to make?
And then each book is followed up with a teacher rubric. Assessing the learning and creating the data for myself about the students is so important. So here I have a simple student-friendly rubric where I'm able to assess the learning using these emoji pictures and create a little place for notes. Students, parents, as well as myself can see the students' learning, creating data and assessing if they need any remediation or reteaching of our new vocabulary unit. So my purpose in showing you one of these books is that if you would like, you're more than welcome to download the template and change the words to accommodate your language being learned by your early learners. And hopefully it's helpful to you. So in conclusion, I'm just very grateful to be here and thank you again for this opportunity. I'm Katie Gardner. I'm an elementary English as a second language teacher in Salisbury, North Carolina. And please feel free to reach out to me through email, Twitter, or however you would like. And hopefully you found some things helpful and useful in teaching a new language, second language acquisition to our early learners. Thank you. Thank you very much, Katie. And it was definitely very interesting and useful for us. During your presentation, there has been some comments here, and I would like my colleague Marcus to read them up and to ask questions to you. So, Marcus. So the first question is, could you please explain this mystery speaking? I didn't understand. Sure. So let's see, maybe it was in reference to a mystery picture. And really, that's just kind of a simple learning task where I just show the students a picture and I ask them to create an audio recording telling me about the picture. And I've just created a mystery aspect by using fun animations or transitions with Keynote. So it looks like the picture kind of magically appears on the screen. Using fun little tips and tools like that just creates an element of engagement and excitement for our early learners. And that's what it's all about. We know 5-6-year-olds, they need to be excited about the learning. During distance teaching, I want my students to wake up and they can't wait to see what Mrs. Gardner has sent them to learn the language. You know, what in the world? Is it going to be augmented reality animals? Is it going to be a mystery picture? I want them excited and engaged and motivated in learning. Okay, so the next question is, what program or app do you use to make the listen, draw, talk task? Sure. So with that one, I use the Memoji feature on my iPhone. So it would be just using that Memoji to record a video talking like I'm sending a text message to somebody. Then I airdrop it to my laptop. And I can add my Memoji video to any program like Keynote or Pages. And then I would just find a picture for them to annotate or draw on top of. Buncee, that Buncee program has a great library of background pictures that you can use. You can search for free downloadable pictures on Pixabay or Unsplash. I usually just find one of those that incorporates that vocabulary or language that we are learning about. And hopefully if I was able to be there in person, I would love to show you step by step how to create one of these. if you know, that would be a lot easier to kind of see and walk through together, creating our own learning tasks together using some of these tools and features. Yeah, that would be great. okay, I think that's the last question in the chat. So, now's the time to ask if anyone has any questions. Okay, there doesn't seem to be any more questions, but it was very, very interesting. And you said it yourself, Catherine, that later on, after things open up,
post-COVID-19, then we will get you over here and you will be able to have more time to present actually the way you develop this. But this was a very, very good like first taste for us of your work. We look very much forward to hear more from you later. So thank you very much. And also that you, thank you very much for being willing to get up so early over there. I think you had to get up at 6 or something to join the webinar today. Oh, yes, it's fine. I'm an early riser, not a problem. Perfect. Thank you very much. Okay, so then we're going to conclude this webinar. Vi har hatt tre forelesere, eller fire forelesere i dag. Det har vært veldig interessant, synes vi, fra arrangørstaben i hvert fall. Dere får e-post med presentasjonene. Maybe, Catherine, you can also email me your presentation so I can forward it to the attendees today. Sure. So you don't need to do it right now, but just afterwards. Vi kan også minne om at det blir Lulesamisk konferanse 23. 24. september til høsten. Vi håper at vi da kan ha det fysisk og møtes. Så blir det Sørsamisk konferanse 3. og 4. november. Den første blir jo i, altså Lulesamisk i Bodø og den sørsamiske i Trondheim. I tillegg skal vi få til et webinar om vurdering for fjernundervisningslærere, altså hvordan man vurderer elever, både underveisvurdering og sluttvurdering i løpet av våren. Det planlegges i april eller mai, så vi kommer tilbake til mer info om det. Tusen takk til alle deltakerne. Thank you very much once again, Catherine, for joining us today. Vel hjem. Thank you. Thank you. Markus, du kan bare stoppe opptaket nå.